Sangen hadde opprinnelig bare to strofer. Begge handler om bøn, og begge begynner med orda «Det er makt i de foldede hender». Mange andre sangforfattere nytter samme teknikken. Gjentagelsen understreker temaet i sangen. Vi finner også samme virkebilde i barnesangene og i gospelsangene. Sangen blir ikke dårligere av den grunn. Det er enkelt, sterkt og ekte. Det er makt i de foldede hender, men ikke alle får svar på sine bønner her i dette livet. Sitat.